origami? Det japansk og betyr papirbretting. Men det mer enn det. Det å finne et ord som betyr det samme som det man føler. Det rett og slett kunsten å uttrykke seg presist. Du flink til det? Jeg? Nei, ikke i det hele tatt. Men ja, prøver så godt jeg kan. Så derfor har vi laget denne filmen. Som handler om origami. Ja, det gjør vi. Så hva origami? Ja, det musikk, matematikk, politikk. Politikk? Alt politikk. Både når man snakker om det og når man ikke snakker om det. Enhver kamerainnstilling et politisk standpunkt. Mener du at film som origami? Beste fall, ja. Du, vet du hva? Noen ganger så må jeg bare brette en figur for å roe nervene. Ja, jeg også. Skal jeg lese noe for deg? Hun hørte noen gråte, la fra seg papiret og gikk for å finne ut hvor lyden kom fra. Ja, der har du det. Det det som origami.